Lasse Egeland, dere møter Phoenix Gold fra Ungarn her i dag. Får to mål imot tidlig og kommer tilbake. Ja. Fortell oss litt om kampen og hva som skjedde. Nei, vi hadde forberedt oss sykt godt. Alle sammen sto på, og ja, til slutt så bare fikk vi den siste ballen inn, og det var deilig. Det var en veldig dramatisk avslutning der. Dere gikk opp til 3-2-ledelse etter å ligge under ca. 10 minutter før slutt, og Phoenix hadde nok en veldig stor sjanse. Hvordan var det for dere å ta den kampen her hjem? Nei, det var nesten helt umulig, trodde jeg selv. Men etter vi fikk ett og to mål, så øynet jeg opp, og så dominerte vi hele spillet. Og så, ja, så jeg synes det var fortjent. Og hvordan la dere opp til den kampen her? Nei, vi resulterte godt, og vi spiste sunt, drakk mye. Så ja, det var bare veldig bra gjennomført, altså. I morgen møter dere Vålerenga. Hva er planen for den kampen? Nei, først nå må vi hjem og restituere godt. Spise. Så skal vi ikke være alt for sen i kveld. Og så sove lenge. Og så får vi oss bedre i morgen. Og hva blir resultatet? 4-1. Takk skal du ha. Tota Tela, you have played three matches against the Norwegian teams. It's been very tight matches. Yeah. Give us a summary of the tournament. Yeah, I think we have many chances and we didn't use it. Concentration was not the best, and I don't know. Are you satisfied with the team's performance in the tournament? They was very in physical. They were really stronger, and we are not. We are not aggressive, and that's. And what's the difference between the Norwegian teams compared to the Hungarian teams that you play against? They are stronger at physical, and we half team was younger and. I don't know. Yeah, maybe that. And what's your which playing style of the Norwegian teams did you like the most? Yeah, I think the Vålerenga was the best. I think. Yeah. Thank you very much. Thanks.